Takk, president. Vi får bare bemerke at hva Oslo-benken mangler i fremmøtet, det tar vi igjen i engasjement og kvalitet. Ellers så vil jeg, president, innledningsvis si at Ib Thomsens anliggende er jo en presis beskrivelse. Interpellasjonen er jo en beskrivelse av de kortsluttede prosesser, som fra et demokratisynspunkt lar meget tilbake å ønske. Det var jo også representanten Trine Skei Grande inne på. Jeg har observert denne saken delvis fra mitt ståsted som leder i Oslo Høyre, og også med en viss tilknytning til byens politiske ledelse, og sett at LA i hvert fall har vært flinkere til å forankre beslutningene i det politiske miljøet i Oslo bystyre. Og han er jo også en person som i sin legning også får frem langt bredere samarbeidsallianser, så byen har stått bak de grep man har hatt sammen med statsråd Huitfeldts forgjenger, fordi den også har løst andre problemer, lokaliseringen av Munch-museet og andre viktige forhold for byen. Jeg tror ikke man bør la seg friste inn på å reversere de hovedgrep som er gjort. Men jeg synes det blir alt for lettvint av statsråden å vise til at opposisjonen er blitt sitert på det i Aftenposten i dag, at opposisjonen kunne jo bare stemt imot ved gitte anledninger i nasjonalbudsjett og statsbudsjett. Og det er klart at Stortinget burde hatt alle disse faglige argumentene i en sammenfattet saksfremstilling, så Stortinget kunne foretatt en informert beslutning, og ikke bare bli møtt av en oppbinding ved de prosessene. Så jeg er litt skuffet, president, over at statsråden også til de grader ser ut til å internalisere Giskes arbeidsform som sin egen, og synes at den er forbilledlig. Det hadde vært interessant å høre om det kunne være et snev av selvkritikk i at fra et demokratisk synspunkt så har disse prosessene ikke løpt helt perfekt. I hvert fall ikke på statens hånd. Så vil jeg bruke den siste delen av innlegget, president, til å rette blikket fremover. Fordi jeg ble ikke veldig betrygget av statsrådens svar på den videre utviklingen. Man har altså en tempoplan for å tømme og rømme Nasjonalgalleriet. Jeg kan jo bare si at fra Oslos side og Oslo Høyre er veldig for at Nasjonalgalleriet, at bygget fortsatt kan ha en publikumsfunksjon som byens befolkning kan forholde seg til og ikke bli stengt utefra. Og når statsråden da beskriver at her skal Statsbygg være førende når det gjelder den kreative byutvikling, så må jeg si at det beroliger meg ikke. Det hadde vært fint hvis politisk ledelse ikke hadde bare definert seg som handlekraftig i forhold til å overkjøre demokratiske organer, men også stilte seg foran byråkrati og anga noen retninger. Og det er altså slik at Tullinløkka i dag ikke fremstår slik den bør gjøre i et så sentralt byområde. Og jeg vil utfordre statsråden på en liten lakmustest på sin egen handlekraft. Jeg har i dag snakket med byrådsleder Stian Berger Røsland, og han sier at fra kommunens side kan man legge til rette for å treffe de vedtak som er nødvendige for å etablere en park, en midlertidig park, mens man så utreder og utvikler områdene rundt, Treiderkvartalet, historisk museum, tenke på trafikksanering. Oslo kommune kan treffe veldig raskt de beslutningene som skal til for at det etableres en midlertidig park som står ferdig til universitetets 200-årsjubileum neste år. Og hvis man ikke får til det, så ser jeg det som et uttrykk for en manglende politisk handlekraft hos statsråden. Hvis man får det til, så skal vi spise i oss en del av den kritikken som ligger, mens man altså da utreder videre. Og så forutsetter jeg at man får disse demokratiske prosessene på skinnene igjen her, president, at man nærmer seg Stortinget med en litt annen holdning, for det kan jo være at Stortinget også har et hjerte for hvordan denne byen skal være med og utvikles, og ikke bare overlate det til, skal vi si, teknokratiske instrumenter som Statsbygg, med all respekt. Det er ikke de som skal ha visjonene, det er det politikerne som skal ha.